Velkommen til Aurskog-Høland, en perle av en kommune. På alle måter romslig, med mer enn 300 skogsvann, tur- og jaktterreng i overflod, gode bo- og oppvekstforhold, og ikke minst hjertevarme. Og alt dette, bare 45 minutter fra Oslo, fra Gardermoen og fra Sverige. Fritidstilbudene i Aurskog-Høland er mange, og kulturtilbudet bredt. Du finner idylliske badevann, tur- og jaktterreng, og veldrevne idrettslag med moderne haller og anlegg. Så du kan like sang og musikk, du kan like motorsport, eller ha en datter som gjør det. Du kan like å gå en runde golf, eller en runde i lysløypa. Du kan like å kose deg ute med god mat og gode venner. Du kan like Aurskog-Høland. Kommunen har sentralt beliggende barne- og ungdomsskoler og sikre skoleveier. På Bjørkelangen er det i tillegg videregående skole, moderne og med et bredt linjetilbud. Dessuten kan Aurskog-Høland kommune slå seg på brystet med full barnehagedekning. Aurskog-Høland er i drivende utvikling. Stadig flere bedrifter velger å etablere seg. Stadig flere får kortere vei på jobb. Aurskog-Høland kommune har lange tradisjoner med å ønske innflyttere velkommen. Rådhuset ligger på Bjørkelangen og jobber aktivt med å legge ting til rette. Du finner et rikelig handelstilbud og et bredt utvalg av boliger. Enten du leter etter leilighet, enebolig, rekkehus eller drømmetomten. Å bo i Aurskog-Høland er godt. For barn og unge, for voksne og for eldre. Ikke bare god plass, men god plass for mangfold. Det er det som gjør oss til den romslige kommunen.